Hjertelig velkommen til min eksamenskonsert. Jeg hører noen i døra. Jeg bare inviterer den. Hei, Lars. Hei, Torgeir. Jeg heter Torgeir Aase Løseth, og jeg vil synge fire sanger for dere i dag. Jeg vil starte med å ta dere tilbake til den kvelden da når Tony fra musikalen West Side Story for første gang møte Marie. Her kommer sånn. Marie. Finns det vakrare lyd på denne Maria, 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 Maria. All den vakraste lyd på vår jord i et lite. Maria, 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 Maria. Jeg har møtt deg som heter Maria, og navnet vårt som nytt, slik har det aldri nytt for meg. Maria, jeg har kysst deg som heter Maria. Thank you.
Tusen takk for den coachingen dere har gitt meg gjennom disse årene. Det har vært virkelig en reise. Jeg har funnet ting i stemmen min som jeg tror jeg ikke hadde, virkelig. Så med det så vil jeg avslutte med en sang som heter Changes Can Come, fra soul-artisten Sam Cooke. Ja, den går slik som I was born by the river in a little tent. Oh, just like a river I've been running ever since. Now I think I might be able to carry on.